Hvis du spørst meg, så allt hóthetsi, homosexualitetur, allt einstöður satanisk líkn. Það lúka stöður líkn sem darwinisma. Það egentlig eksisterar ekki. Það bara eitt hóthet. Það nekkar sem fólk snakka og kanskje ein som det lutsen til kventlaslir og bygdinni, han blivur pøykaver etter, og han blivur kallavur hitslegi, og han blivur kallavur homoseksuellur. Og han kanskje hefur onga mannliga fyrirmynd haft ur sinni lufi, uppvaksin og hann badnagar, uppaldur av 12 kvenlivum pedagogun, og så blir han kallar homoseksueller om han tøyla. Arne han var i hva seksualiteter er. Og så får han hoks om det sjalvor. Hva er det her? Ja, det er det her. Så finner han døkka det er. Så får han halta det her. Kanskje er det her. Kanskje er det her. Og det blir vi som en bulter i hans her høyla. At det bare en Ta blev som en tvangstanke, ikke annet. Tvangstanke. Og så får han halta det. Og hans personlighet langt veik. Og så får han halta det selv om seg selv. Jeg må alt si det. Jeg kanskje det. For det første så eksisterer det slett ikke. Altså det eksisterer ikke. Det eksisterar ikkje i hans kroppe. Det eksisterar ikkje i hans genon. Til vitenskapen omgående kunne prekva. Det kommer at omgående et prekva. Heida funnist og i menneskans livun kjøttes og heida òsni funnist og i djaura livun kjøttes og det gjer det ikkje. Som jeg har sagt ekkun 42 år uppvaksna bygd Bakmunni er uppmöndi á fjersar hann haft seg alls ut lúf ekki áin segir yfir homoseksuellir við haft neid, svoin dunnur, gas krakir, hjaltakrakir kaninir við hafa haft lutla múis, við hafa haft papajækar tvoir hann papajækar úr senn þar búið sama búri þar bæra klantraust. Það maður ást ongandi pjökkur nörun. Ja, það eksisterar ekki mittlum dörinu. Ja, men það ekki eksisterar og í holdun sá dörun, hvað skal það svo eksistera og í holdun sá mennesjum, það gerð það ekki. Að það eksisterar og í höttunum af fölki som eru forskruvægi af oynilega grund. Og jeg råkner vi til meira utanfyrstandande enn uttømme sjálfun. Til omkvarve. Omkvarve, det er kanskje oppvaksen i øynar forskruvægjær i familien. Kanskje papen leksan sparkar ut av mammene. Og jeg var ikke kvært. Til å oppleva kvinnodominans en pappa som skrur i skraven med ongan sin ekka. Og så blev dronjen allir kventlaslir, jeg vet ikke hva mannlig høyt er. Det er sånn snedig ting, det er. Sånn ting som lengt ute, som jeg ikke vet om. Som jeg vil høyver ikke høyre høyme, heldur. Jeg vil høyver ikke. Ja. Så i munnen hóa heima er at allt samalt ein gigantisk lign sum bæra skal truttast og blasast upp og gerast inn og gerast smart í der X-faktor. Det sé at af fyrir meg at ta ikki eina fyrir. Du veist, det kommer så snakker sangarer her på en, det er ikke øyne for at ikke øyne av dem sier seg å være homoseksueller, og
reipa sara tui. Og te er lukka, te blu fokus ui sentingene, og te er te te som er, wow, ja, te er ganske, akkurat te man skal vera, og te er ordet smart. Te er lengt ute. Te er lengt ute, fullkomliga kokk ui høttunum, lengt ute, te hva det er. Høyre er angastan i høyma. Tenk om du bare smyrir i grunna, det kan du. Det har jo langast det samme. Det er stor skam. Og det er det skammeligt. Og som jeg sier på en tju hesten innslæn til det at det eksisterer ikke. Nei. Hei du slapper inn i sykene av menneskene. Av menneskene. Så hei du funnet det av tog. Og hei du spåret det atter. Så er det bare at det bærer nekka som byrjar i hans syko, og så kjem det inn i hans syko, og han blir avvarskar av det, bærer, altså som fyrst som var en tanka, du vet, han heldt nekka om seg sjálvan, og så, ja, men så hvis han òsni fyrir að djeva sig ut og slukt levna, ja, men så blivir hans likam, òsni hans likam bliv krenka, det bliv forstyrra, det blir förvirra. Jag tror att det bara är en stor virus, allt som att det är. Att det är alltså, och att det börjar som en liggn. Att det är inte en sannolikhet. Du finner att det är i fysikken. Du finner att det är fysiskt i en tjejargamna batten. Eller en tölvargamna agent eller något sådant. Du finner det inte är en där du börjar på något som helst. Nej. Kanske. Kanske att ha idé att leva som sodomittar i 15 år, finna ett åkers ned utöra genen och ett annat. Tänk om så väl vi är. Ja, men det var själv skapta. Det var själv förvränka. Det var själv förvirra sitt likam. Och då börjar jag allt som en likn. Börjar jag allt som en likn. Men då jag säger till er att det att jag kanske kunde få ni akkurat och en sodomitter som är värd här i 15 år. Så det är bara en tanke. Det kan gott vara att det inte finns. Allra helst finns det inte. Det var ju bara att jag inte kunde präkva det här än. Att homosexualiteter är genetiskor. Han är inte genetiskor. Han är bara i hötten av det. Och hade du en liggn. Jag hade du en liggn. Gud är inte skapte så, att han bor inte ut i någon kropp, att han bor som en liggn och ut i någon hötte. Fart du har liggnen ut, och fart du steg emot liggnen, så kan du rättast. Så kan du rättast, gamla. Eller gamla. Kom nu, sparsja sig liggnen till helvetes och Jesu namn. Förstidla där du komst in i fjauset. Du som efter en byggd av mig och tid som jag var sig. Du komst in i fjauset. Och en vägg rör väl låpen på en annan vägg. In i rejvarolja och någon. Hä? Kunde du förstilla där till? Kanst du överhuvud så tjata fyrt här? Jag ska säga där till att det här du inte funnit om du så kunde färg in i fjauset kvönt där i tusen år. Och jag någon hundrað av þess að vattarlegjum ef segi þú er komin í fjósi kvönd eða húgt þú er ekki seta hend aina þú er ainastu fyrr og í tusen ár skal ég garantera þar ég tykkar að blost og nashöld sum trutt af jæstn homosexualiteten tykkar að fænar þið þeir ja. Det kan liknar vera fyrla sötni fullkomli avdugaðar til vera vust að vera tör blast og darar som det er. Det er liknarar som er kringvarpunum. Det er liknarar som er demalatting. Det var ikke jós når vi er snar, vi er snar sosial, han er enn tannfriar enn inni bæ. Satans unkel, alt som det er. Talsmann Satans. Tvörstru tjöknun. Ég skal sé að við til ertu tryggvandi og arbara kringvarpni til að demalatting slepptar af pavan til útrast lortnun að nekka hóndans brás. Hóndans brás! Hvað það er?
Liggende tverster i tjøkkenen. Alt sammen at liggende. Marxistisk, socialistisk propaganda maskina, eða hvað það Ondje anna. Hundans lort, úr endi annan, austin tóindin í tjöttkun. Man fær ekki pekti að veit hvað hendur út í haumunum. Man blir klakkur, man svo fyrir man ut að neti, hyggra sinni rundt, hendur hatta, rók her, næstan krutsch her, það fær man ekki pekti að veit man kast, og í fyrirskum tóindin. Det bara hvað John Johansson að segja. Hombukur brast tjöttkun. Hundans lort, út í óttu egg, allt hvað þetta er. Já. Til svo bara þegar... Ökkvörst menneska, ökkvörst barn som växer upp og gör någon... sunnum... miljöi... og kristnar familju... Vi rattar lära om tingene. Rött om fyrmynton. Och som så för skola och inte blir utsatt för indoktrinering. Marxistiska indoktrinering. Darwinistiska indoktrinering och allt det. Och som växer upp i en byggd här som alla familjer är bara rattar, bojnar, kristna familjer. Og her som homosexualiteter er bara totalt ut fullkomligane. Og her som mennene færa fjall og ditt og datten. Mennene gjerar ting saman, han upplever som en mann umiddelen menn. Og konar sitt heim og lærer brodera og ditt og datten. Her bliva mennene menn og konar. Og her blir åndsjen hitslei. Ikke ånd. Vi garantier. Ja. Vi garantier. Så her hevde du det. Homoseksualiteter en ante. Til en ante. Som du lovar inn hvis du kjøper liknene. Hvis du heldur liknene borster, så heldur du tog andan og borster. Hela anden är sannlöjkans ande. Hever du han, hever du allan sannlöjkans som höllt, så hälter du liknen utanför. Börjar du att kjäpa liknena så först du liknar den här andan, villfäringar andan, så finns det Johannes har brev tosar om. Och så fyr allt ut i liknena, och så är allt evigsvåm vid idlund anden, ska säga det kun. Och till det som färgar kommer att vara, ja. Tid av åpna fyrir djevelsins. Tid av åpna fyrir helvetis slusun i vi fyrja land. Det kvart det var. Det kvart det var. Tid av åpna fyrir liknene. Holt nýra badnakar støyi. Alla min uppsjöksin skúlanar. Onki rengt og rattlongur sér dig. Sér dig. Men det det lukka vall. Til færa ut i lign, til færa ut i renglæte, til færa ut i synd, og til koma så digilig a betala fyrir det, hvis det hatt at du velja. Det vil jo avvara det ekonom. Ja. Stakkals bøtten som vekst oppi det. De vita hvarski oppi det nyr. De vita ondki hva det rett er. Allt är bara en grav massa. Du kan bara välja att vräka självor. Bara finna det att du håller självor. Så var det signa. Nej, det är något som har rätt och rängt. Och ta värda till sista det jag ska säga där. Och ta du vaknar upp. Ta god vätet i upphattet. Ta ska du framför dömstövlansare. Och du är dömt ur. Vi garantier altså. Det vet du altså. Ja.
Enta byrja der at pilka vi launar i landen. Ja, tid opna bara fyrir etlun andun. Og vi legge jaunavus inni vi landet. 100% sikkert. Ja. Og til kom man sjálf og svoja fyrir det. Hadde jeg ikke stått litt. Hadde jeg ikke stått litt. Det eneste til å få brugras ned til allar helvetes kynnssjukdommer. Jeg sier helvetes til er her det kommer fra. Jeg reiper til å ta av dere frihøyt. Gledes ta av dere frihøyt. Ta et litt av dødjant vi AIDS. Gledes til å ta. Altså til det bort. Leisgjeva ævlevna. Leisgjeva sodomi i landen. Enda hakstu menn. Ja, til det er djævlar. Til det er djævlar og mannalikam. Det er hva det er. Det må heller vente om til det var så dundrande kaos nir i helvete. Og styrir falsk nir i helvete i øysene. Hagstu lauer, eru og vera altui Guds lauer. Guds lauer. Som han skriva i at tver steintalver. Som litja nu i sottmalarskjene. Gantar i hedle Jeremias. Under Golgata hedje. Ta litja her enn. Ja. John Wyatt fann det her i 1922, eller når det var. Og jødiske myndeløkene har ikke tåret tids der ute enn. Det var eksplosivt, men det ligger her. Guds finger skriver jeg til her, tog jo på. Og brøyde du teg, løyde du, stjelde du, drøyde du hår. Ære du ikke feir med ord, heldde du ikke kvile deg en høyla igjen til sabbaten. Og gyrnast og åkner nasta tunns. Og hef det æra godar enn herran. Misbrukar du navn herrans godstunns og alt det er. Så syndar tu. Og tekan pinsan bæra smyrja egin ja sær. Til æsne synd vissi ein tryggvande lujur drivur hår og alt det er. Til er synd. Synd er synd. Synd vir alltid synd. Ja. Og det kan ES bare takk og smyrje inn i sånne sataniske grån. Alt dette ES skrymsle som det er. Det kan nå smøye lauer og gjøre ditt og datten og gjøre nødja lagskipaner om at nå er hatt ikke synd og at det her er, at det her er gammelt. Alt skal være frukt, bla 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 bla. Ja. Te hava ein hagri enn tei. Gud kjemla døma dei. Gud kjemla hala dei nýr. Og ja. Te kjemla blá sova ta Jesus kjemla attur, kan sia dem. Te kjemla smuja kvæta vilja. Skriva kvæta vilja. Og kværa da inn i unna gud til kistu, hvis det vilja. Ja, te hava jörsni hårst at te hava gjørst. Te hava gjørst unna nutja sottmalarsk. Det er å skriva nekka lauer ui. Men det er ikke Guds lauer. Det er antikrists lauer. Og det er det som skal trakka i kraft og ta i antikrists rujtje kjemme fram. Og i nærmast fram, du. Ja. Og det er veri forskjellige ting, ja. Nå, vi er undergivin gode til kristne i landen. Vi er undergivin gode ångonøren. Hvis tøy landsens myndløkar kom og sier nekka anna, han kunne ta røyja og renna. Røyja og renna. Ja. Altså, vi brød ikke Guds bo fyrir halda landsens bo, det gjør vi ikke. Nei. Ikke jeg som er nere Guds sier. Nei. Jeg halda Guds bo, tøy at jeg elsker Gud. Tøy halda jeg hans er bo. Ikke fyrir her vi er blevet frelstur. Nei, er frelstur.
av nøye vi trygg av Jesu Kristi fullgjørt av versk og golgat av krosset, vaskar vi hans er av laue, men nu er jeg setter i frihøyt, ikke til å leve som et verslet baden, men til å leve som et godsbaden. Og godsbaden, leve godlige, godsbaden, halte hans er år, godsbaden er gjerere av hans er år, godsbaden elsker godsbå. Ja. Godsbaden heva godsbå å skrive, og sånne hjertetalver av kjøttet, lese brev av brevet. Ja. Det er fortell deg om bandet kom seg ut. Hva skal jeg fara gjøre ved veggrannet her sammen? Du har alltid fannet å stinka på en annen reivene. Ha? Hva heter du Hulti? Heter du Hulti at det var sanna som han sier? Ja. Nei, du er Hulti at bønden var forvirra i høtten. Du er Hulti at nu pallar du. Hatta kan ikke finnes det. Hatta vi omgant seg i liv nå. Veggrann er stinga på en annan reivn at ta gjerra veggrann ikke. Det er nemlig at ta gjerra det ikke. Altså, ikke øyna fyr. Ikke øyna fyr. Snakka så om døyrene. Ikke en gang en grusur gjerra det her. Ta en menneskan djeve seg ut i hatta, ta en ikke fær nyr av djævla støye. Ta er en færre nyr av djævla støye. Djævla støye. Jeg skal bare slånja du dette, kun. Hadde ikke djævla støye, hadde ikke svojna støye. Til ikke bare færre nyr i flaure, til du færre nyr om flaure. Til du avvirska av helvetes kreftun. Til akkurat hva det er du. Og hadde en lign. Hadde en lign som satan er spøy ut etter, kun, og som du da har kjept. Ja. Og fjallmiddelene dame vel har trustat her. De kan ikke tentra utan de trustat her. De brukar forsøyna til at reklamera for hæsson. Aja. Du tentis lesi møyri i kvar dimmalatning bóntis græll i opnir sjöfong. Opnir sjöfong. Opnir sjöfong. Opnir sjöfong. Opnir sjöfong. Ta røyna skrampul. Til dem. Tu det sanna som sig, nå jeg snakker om at ta menneskan gjerra til her, ta en færre nyr og djævla støy. Jeg sier til at ukka homoseksualitet til at tilbya satan, til at æra satan utun likame. Ja. Til en ceremoni fyrir satan, du æra satan, det kan du gjerst. Du fotur i likt. Du er ikke vang nere av djævla støyene. Djævlene er omafretta støy her. De finner ikke på det her. Du gjerst det som ytler andre vilja hava til å gjøre. Ja, det er altså sannløyken. Og svøy til det som måtte bare svøye. Og svøy til det av lagmannet. Svøy til det i borgastjørene i havn. Og svøy til det i danske myndelagene i landene, som hadde bæra svoja, men hatt er altså sannløgjen, og sannløgjen illa luttur, men hatt er djævla tilbyan. Homoseksualitetur er en ceremoni fyrir satan. Ja, det er heksakunstur egentlig, hann. Og de som djæva sig ut ut da, jeg skal si at det kom til jeg, er fyrst du fyrir du gjersta, fyrst du fyrir du prøva da, er pura sikker ut ut, ta opna du fyrir ytlun andun. Du fært ytlar andar uti. Ja. Tui har man høyrir du æsni, rættin tja fæltsi. At rættin tæta byrja på at her, ta blu rættin arvisi. Ja, men tui finnir en ytlan anda. Tui kan ongin frelstur vera ein homoseksualdur. Það kannst du ekki.
livet du som homoseksuell så du ikke frelster. Altså det er bare faktum altså. Og at det ikke en verre murer av brauta enn bare at avdøkene liggen. At det bare en liggen. Men han lignen djupt så han i røyti og hever lenga røter, lengt atter ut i lov, han lignen altså. Så kanskje at du fært lykka som, kanskje at du teker henne tog at vi arbeider alt her ut ur der atter, men det bare en lign. Og en lign kan bare avdugast, og så døyr hun. Og Jesus kan grøa til fra oss ned. Han kan løysa til fra oss ned. Men lett her bare standa. At gera sig homosexuellan det är en av den största skammen som finns där i hjörnet det är det alltså det är en av den största skammen och anstygden ja okej, okay, ja skam, ja det är men anstygd är det på sig svär och det är det alltid det god sida att det är anstygd tre mösebögg Og i 3. Mosebok, ja. Øyne 20. Nå minns ikke hva det stender. Bøy og mer. Ja. If a man also lie with mankind as he lieth with a woman, both of them have committed an abomination. They shall surely be put to death, their blood shall be upon them. Nekkar alternativ lufstuller at það ikkje. Skal fortelja þær, herra lögmaður. Hatt er ikkje en alternativ lufstuller. Hatt er en anstigt og vi kjenner du ikke til så er du ikke kristen men til jeg vet vel til slett ikke erst så ikke spiller klown gøy ikke spiller klown du en nissa og en nissa og en dansa til hun var nissa fotler du lik ikke bare til hun men til er dit det aller fleste at du kan sjur akkurat som det en djevelsk lign at et frelst menneske kan hava en eller annan lukaløys det en djevelsk lign at homoseksualiteter bor genetisk utær eller nøkne menneske teibæg djevelsens lignir som øyelig aktuellar ut det. Ja. Det faktisk det mittel nesten alla pinsanar som jeg har møtt, som jeg kjenner til at her det til at det snakk om til at frelst menneske kunne ha vittlar andar. Jeg har bare møtt øynun som jeg vet om, jeg har bare øynun som jeg vet til henne grøya støv og jeg snær til Arel Edvardsen. Han har talat om att när han kom till i norra, han röst runt i norra
Så var det at det var onkel kona i Mojnihøyden. Jeg kan ikke forbi jeg for henne, hun er en liten andre. Og så kom han hjem til henne, og han snakket i henne om han var frelst. Ja, det var hun altså, ja, nærmet livet til jeg og kusset og alt det der, det var alt pura grått. Og hva er det til vi et eller annet, fortell meg om det her, nei, til den henne til noe som alt sier at det har vi altså, og hun har omkring vøytløyke, at det var omkring holdslige vøytløyke. Og det hadde bygget for henne, og hun fikk en trygg på det selv, at hun hadde en eller annen andre. Og purast affæren ut i lorst av det, altså. Purast affæren er i soppen, altså, av det. Psykiskt. Og han prøver jo så bare at bære for henne, hukt inn i, og han bruker også til at han hikker inn i egen i hvert fall ikke, og spyr, Jesus Kristus kommet i kjøttene? Jesus Kristus, sonur Guds, kommet i kjøttene? Og han sier til at, han kjenner til det, han sier til at hvis han ikke rand i her, og han hikker stuvlig inn i egene av vikommandet, så vil han manifestere seg. Da kjenner han fra Afrika av, og fra India, han er røstene grunn til det møter. Og hvis en den neiers kona sier bare, ja, men det er han jo, altså. Og åndsje hendte, og han prøver til henne kaféri, ja, så var åndsje nittler andre her, ikke det aller fjerneste. At det var bare en liggen, ur enda i annan, hun hei bare akkurat, akkurat fobi, eller akkurat psykisk problem, eller akkurat rastlo, eller akkurat eller annet som plava i henne. Og det var det høyla. Og det eneste hun har brukt for til å være å føle seg trygge i brøver, føle seg trygge, og få kærløyge og forståelse fra sine medmennesker. Det eneste. Du sier at det er en satanisk liknad, at det gir større skea enn hjelp hvis du slanger det ut og er du vorsta 100% at en menneske er en eller annen anta. Du kan gjøre at du er bøtelig en skea. Ja. Og jeg sier bare akkurat mer at hevet det en eller annen anta, så er det ikke frelst. Nei, så er det ikke frelst. Sjølvande ser man til Nye Testamentet at Jesus og apostlene rekker ut andre folk, men ønsken av dem var frelst. Ikke øyn. Ønsken var frelstur av Eren Golgata. Ikke øyn, heldig ikke Petter. Ønsken av dem, ikke apostlene en gang. Var du, altså, endreføtter og Nye Testamentlige tryggvande av Eren Golgata. Ikke øyn. Nei. Jesus bedar boja i stenen inntil tar vår utkladde kraft fra til huva. Altså, tar han akkurat var opprisena. Og tar du ikke kraft til å standa opp og prætika eller neka. Tar krekva av seg her, tar atla seg for atra fiska og alt. Men så finner du kraftena. Ta blev du endreføtter. Ta du blev filter vid höll i andan. Attan av Jesus var deigur av Golgata hei offrast upp laufa færn upp til himmals vi sinu blaue. Ta var tåra sindir sævnægjar, og tåg kundi andin falla yfidar til að tåra sindir var vaskægjar. Men hvert, til þessi moderna og pensamötin í dag, tú høyrir ikkje Golgata vel og grundiga utpensla og upplæti fyrir fölkje. Nei, det er ikkje það som þeir dvelja vi en gong. Ikkje som ég kjenne fra fyrir av til misjonsvikur heima misjonene. Det var Golgata, altså kvöld og kvöld, atan og kvöld, atan og kvöld, en heila viku. Og blåsins kraft kom sterkt yfir. Og anden kallaði sterkt, altså. Ta ég blei frelstur, 1906, heilt sterkt, ta blei trus, etla fjers ungdomar frelstur her, og i runa við Glyvrun, Toftun og Rítvík. Det var ein allmektur skæri av ungun. Nei, hva dom nir var vart til dagen i dag? Ja. Ja. Nå, jeg sier ikke til at atan av Golgata, så sagt du ikke Petur reka et eller andar ur Jakob, et eller övut, eller nekkan annan vi, altså. Nei. Og altså, det var ånden her og i kyrkjene. Det var ikke utan
Simon Gandakallur. Simon Galdrar er kanskje han, ja. Akkurat. Men han var kjørt omvendt. Han spalte klovn for dem der. Det var det at han var en falsnær. Du sier Peter Vian, jeg merker at du erst i borsklags fjøtre. Ja, Euratvusis og borsklags fjøtre. Og han byr tørs å bya fyr seg at han da sint med å være hun fyrgiven. Det var det han sa hjärsta var ikke rett. Han sa hjärsta var ikke rett. Men til det som du hjärsta må være. Men tja hinnun, tja til større fjöldinni av dem her som var blivit omvendt. Her var hjärsta rett. Og her var ungen illur andi på spel ut heimun. Slett ikke. Iver over ikke. Og tar kund enda blu auer. Paulus og Silas var ikke torbari som det var kvassur åradrott og tar av mittlun. Altså tar sjeld av oss. Tar sjeld av oss. Kvassur åradrott og tar av mittlun. Og tar sjeld oss. Tar fyrir hver som vi. Kundu ikke fylgjast mai. Paulus tar Barnabas visser. Ja, minnast det. Det var ikke det at det ikke kunne skjeltast og sige sånne mening og være ærligere og brøle ut og sånne og så skulle det bare kallast eller andar ditt og datter at det er noe fattelig rett og slett det er røyna humbug til hva det er at det er en lign ja. Nei, annakvært menneske og en menighet demonisera, så er det bare ikke Guds menighet, altså. Jeg kjetter av å se det, vet du, så er bare noe ravruskende gale, vet du, ur enda og i annan, altså. Ja. Og det er akkurat hva det er. Jeg sier det om det. Problemet er, kjattene av problemene er, at man bor ikke Golgata. Man bor ikke Golgata ordentlig rett. Så jeg skal si at du kan ta at først du løtt folk ut av Golgata verlige og av sonnen og i andanen er det virkelig at han krossfester Jesus Krist har kommet til så ikke han blod av det her til vårt som tar av frelsere og blod tar av frelsere lukka som tar av frelsere spurninger enkraver og avgrøyter av Golgata og tar av sal for fri her ut av Golgata virkelig av sånn 100% altså verlig ikke bare av navnet til men av gavnet til det så er ta er altså alt satans veld og velde bråte øynafyr fyrir allar. Øynafyr fyrir allar. Ja. Ikki til at þeir kunne falla frá, nei, men jeg sé at ta er þeir eru her. Koma þeir her til og blöða frest her, altså verilega, til hvað er að blöða frestur. Så hatt det her er ta i rangen etter andre ta i rangen etter andre utom nei men at mennesker kan snava og gjera okkurt utsin løyve her som det er ganske fær okkurt ilt uise ja men ta er det fallet fra det hever du stender ikke altså at mennesker stender ikke bægi og ljósins rúti og myrkusins rúti det kan ikke være bægi det er ikke bægi ótt gudsbaden og en bæsindir sindar det kan ikke være bægi nei. Jeg gir dem å lese hva fyrir der.
Kolosserbrev 2. Fra 13. Og tikkun verande deir og sintun tikkara og av omskjering kjøts tikkara hever han livande gjørst vi honun hevande fyrigivet tikkun atlar misgjerir slettande ut håndskriftena av fyrigivanun som vær i møte okkun som vær anstøys okkun og tøkana bostur neglandi hana til kross hansara og hevandi evopna fyrsta dømer og måtter helt han søyning av tøym åpenluslige størsegrandi i tøymon og i honon. Jesus evopna i fyrsta dømer og måtter hattir ytler andar djevelin og allar hansara undersottar. Jesus evopna i allt satans velde ui og vi sunn versi av Golgata krossi og hattir en mysterium som bare anden kan oppenbera fyrir øynene hverju og hattir nekka som vi ikke alltid forstanda så vel vi akkur høtti men vi smakka da vi trygg ta vi tryggva tui at Jesus døyi fyrir munar sindir uti av Golgata og at jeg skal bare tryggva hans er verska til nokk fyrir meg og ta jesut bare gjerri til ui trygg. Men det er nekka som øyder at trygg kjemur av tui som boa verur og tui skal Golgata boast Jesu fullgjörda verk skal upplætast utpenslast fra öllum vinklun av og ikkje bare av oinu manni til oinu avur særdi ikkje nøy vel nøy, það skulle vera nekri gau talare som kommer gjerra til ui önnu samanhengi, ui önnu er mæni høyt. Du skal ikke bare hava ein mann som stendur her som en skøva platta og du spiller bare så som å skøva av plattene ar ut og ar inn og så bia du fyra til narskalinen du. Ja, det er dundrand for kjerst. Ja, det er dundrand for kjerst. Jeg skal sija der til jeg blei deg verlig endurfatt og frelst kom Jesu blau og nært vitt deg øyna fyrir fri allar verlig så blei deg frug. Ja. Ikke fortelja mer at folk er under blåsens kraft fyllt vi høyde andan og dekka vi blåen og sånne og samstundes hef illar andar. Ikke fortelja mer til at du nøy til gautet ikke er altså ikke ja til altså kallir ég eina lign. Jeg kallar til hana sataniska lík og jeg verður ösni á hana möttu sursta leiga kvöld jeg bara bröla ég út hattur en satanisk lík at frelst menneski kunne hafa eitthvað andar til en satanisk lík og það var altså í en samanhengi her som það verður last og Golgata verður ekki búa nøy til den samme skøve av plattan og er ut og er inn den samme skøve av Joel Osteens plattan som stendt her spiller. Ja, og vi byr ikke for falsk til frelse nei vi prætika tøymon frelse og bådskapen og så tryggva deg frelse og bådskapen glede bådskapen og så vera det sette på valg og så jotta til Jesus som sin frelser at de røyser seg opp og takk honom for frelsene. Hatt er det lengst av herren for at det var ikke vel hatt for gammaldags hatt er for psykiskt anstrengande hatt er blitt for pressande de tåler slett ikke det her de vil bare ha glede så hadde vreka frelsene Frels og bådskapen er ikke bare ått hvert snakk om Jesus ått hvert reklame om han og falsk lyfter og han skal gjøre det løyve så godt
og kom nu fram, vi skulle flaska händer av det som blev frälst ur, hade näka hombok, det blev ju inte frälst på andra mattan. Nej. Och helt är inte det att nu väljer jag att vända om alltså. Nej, du måste ha ett möte vid Jesus. Ett möte vid Jesus, personligt möte vid Jesus. Du måste ha en krasch vid han. Ett krasch vid han. Och det är så lösen här att i allra flesta tillfällen händer det att du kommer under press och du kommer under salarstrui som värder och en avsatt hoj, en avik eller tvär, eller en man eller två eller whatever. Det är något som ska knusas, det är något som brester, det är något som ska krossas, du kommer under press. Och satt kall är på andra matan. Du kommer under press. Ja. Lika som Paulus. Han mötte Jesus här ute av en till Damaskus och han häste och till Jauskoin. Han blev frälstrad av tog. Nej. Herren bojade, Herren gjorde han blind han först. Gjorde han blind, han firade ganska hjärsta vid hans den här. Alltså han kraschade vid honom, tar Jauskoin ska in i honom. Och han säger, är Jesus som du söker till ett? Ja. Och så blev han blindur, skölfull i Eivans. Så han lade han vid handen in i stegen. Och här var han i trutja där. Herren kom inte trutja tojmar att han har. Trutja där att han har. Kvoj? Toj att han ville häva hans hjärsta. Klost. Bråte. Bråte. God borbär och genom brått någon hjärsta. Jesaja säger alltså ish. God bor i himlen. Hatt upp här vi av vår. Och tja honom som har brått hjärsta. Så jag så säger en hatt här vi av vår. Som valdi hefur um efur og eitur hinn hælagi, er byggvi á höfun hælagum stegi, og så sér hann, tja hinn sundurbrotna, hvers húur nýr nøgdur. Sér altur svindan, ég sæja sér altur svindan. Hatta vil ég lesa upp í King James hausinu. For thus saith the high and lofty one that inhabiteth eternity, whose name is holy. I dwell in the high and holy place, with him also that is of a contrite and humble spirit. Tja honen oisne, han bor o en hovun stegi. Men tja honen oisne, som av oinun brotnun og eimjukun anda. Det är det som är, du måste vara sannor med vid skote. Och här må han ha vurst här sannlögan om te. Du måste ha insett dina synder. Och att du är en synd, inte bara dina synder, men att du är en syndare. Och här inkämmer man så långt. Man bara snackar om synder. Man snackar inte om te att människan är en syndare. Att hon är fattlen. Og at hun kan ikke gjøre i seg selv, er at hun er fullkomlig glæta. Man tår ikke inn til tjattnen av spørningsen langt, man er så ivfladskur. Fullkomlig ivfladskur. Og så ber man fram, man tår ikke å lette folk røysa seg her som det sitter, og hjelpe Jesus allmänt. Her var en vittnesbord. Eller røysa seg opp og be en av bøen, be Jesus frelsa seg, eller takka Jesus for frelsen, eller et eller annet såret. Ta gamla, ta primitiva, ta vär på nekva matar, på alla matar. Nekv sannare. Och jag hoppas att vi kommer åter till
at vi fiska de gamle tingene opp at du få at de fram og få sånt av alvor inn i tingene at du av møtene og ja, til alvor at hos men tis ikke til at vi kunne glede i forbøen og ikke trygge, det er ikke det man ikke tror på under alt det, det er ikke det. Men jeg sier bare at det er noe alvorligere enn det, det er noe djupere enn det. Skal du inn til det evige, til evige tingene, skal du virkelig arbeide. Skal Gud slippe at arbeide, så løsne at mennesker blir verlige. Lost, verlige, altså, er sånn noen ender for at du frelst, så er det noe som hender bare øynene for oss. Ja. Jeg vil si at det, altså, jeg bare blir frelst røyna fyr. Jeg blir frelst som 15 år. Og da jeg kom atter til Jesus, da blir jeg ikke frelst, da fann jeg Jesus atter. Da fann jeg han atter, altså. Eller han fann meg. Ja. Og så jeg bare blir frelst røyna fyr, men til du at ta bløyv er verilig av frelster. Av sånn, 100% altså. Ja. Yeah. Og andre nytt randet er her, altså. Du kan sløyte av i laserstrål. Og kraftig er lommelikt. Du finner han ikke. Ikke øyn, altså. Ikke en pikkel ut til nekkastene. Andre. Jeg har nemlig vært i det Golgata. Det finnes det et sted her som alt Satans herredømme og alle hans måter, begge Satans sjølver, Beelzebub og alle hans undersåttar, alle hans fem divisjoner av Ytlen Anton, er bare avåpne her, altså. Det er ikke å si her, synden er fullkomlig søvnet her, og god deler iver. Dømeren er langt utinter her. Her kan akkærer brøra vara, han kan ikke akkæra til her. Her er du frujur. Her er frijur, her er satt, vi god. Fullkomlig 100% ut av Golgata. Og her er ungen djevel. Her er mun sal og mot hjärsta enkra. Enkra. Jeg vet mer ungen anna enn Golgata. Og kom ikke å si mer at ta i te er mun trygg at Jesu hef ytler andar ui mer. Ytler andar er jo sjuta Golgata. Men hefa tid ytler andar og kalla det kun frelst, så hefa det omgang du veri av Golgata. Ja, det kanska halda det. Det kanska synge om det, det kanska be om det, men det er omgang du smakka verilig kraften av det. Du tabler man løster. Tabler man løster. Og man reker ikke ytler andar ur falske til frelse. Nei, det gjør man ikke. Altså, jeg trygger vi på å reke ut ytler andar. Men så skulle det finnast. Så skulle det finnast. Og jeg vet når det finnast. Jeg har sett det. Jeg har også vært i å møte her som andans kraft var stersk. Og her som er med og knappt gjerne smalt nyer, altså. Og han ulti, altså. Og det var Eise, hessen her er besetter. Nei, jeg visste jo hvordan han er en lyfte. Og da kom også alt mulig fram at han var. Han lyfte ikke på en lyf. Og her fører så en fyra mann som den om mann og bau og røyke etter andan i ord. Og han fører ut.
Men kvart nick och prick ankor era lutsintor ankor era lutsintor hever lysen drav övund eller lysen drav vröje eller ötlanda och så ska allt bära vid ett eller annat ta är man färre en skajfor ta är man man råknar inte halde vi och råknar inte man ger allt andaligt och ta är man inte rättliga bibelskull ta är att läs Galaterbrev 5 läs Galaterbrev 5 från Nujjan och sen fram efter här ständer skriva om kötsins verk det är inte ett antar det är det som bor i köten och tja ögnet för en människa och ta i ett människa kanske färdlur smakar som du nyer och i sin levna i det värsta att det är ganska värre ett öliga antal människa men så smakar den nyer. Det livet är inte god som det är och en att du ädlar till er och ting som täcker iver knappt igen och i tog ut och det blir inte över en liten ante bara till att det inte är avhållig andan det ser ögnu kvör hatt det är inte ordentlig avhållig andan som helst när jag gör det här loksåret och det kan gott vara rätt men det behövs inte vara djävulen det kan vara av köten. Kjøtunum, hører du hva det sier? Kjøtunum. Og skal du lese hva det bor i kjøtunum? Hva det er rønt kjøtlet? Ja, det skal gjøre. Galaterbrev 5 fra Nujjan. Nå, versk kjøtsins er eisund kvarieru hese, hårdømur, siløse, eurønskaper, kjenska, eugodadurskan, heksakunstur, hættur, sundurlinde, kapstrúi, vrói, klandur, tvúidrottir, renglærur, öfundanir, mýrir, fylskapur, eulataskapur og tólugt. Hatt er það sem búir kjötunum. Þessi tingin byggva altså í kjötunum. Múinu kjöti og tóinu kjöti. Og sleppa þeir tingin í að dominera þið, svo blöðu þessi tingin framt. Hvis du slett ikke hever teimahald atunnen kjøttet, så fælt du liv i hæsten tingene her. Og det kan godt være at hæsten tingene her, jo, hæsten tingene her, kunne åpne fire tog dæmoniske, sjålvande. Men en som lever i hårdømme, han frafattelen. En som lever i avgodadiskan, han er kristen. Ein som fast vi heksakunst, han ikkje kristen. Så her en linje her til. Her en grøy linje, vi kunne ikkje leva i baven rujtjun, det var det som vi byrja ved å sija. Han har flott okkun inn i rujtjun, elskar sonarsyns. Ut ur myskrunnen. Du stender ikkje, altså du i myskrunnen, så du her. Du flottur inn i Rujtje, elskar jeg sonar Guds, så du her. Og du spaserar ikke akkurat som du vilt fra øynene yfir hitt og så yfir omatur. Det gjerst du ikke. Det kanst du ikke. Men til i bensje fyrir til þessum gang fyrirsen. Ta seti jeg bara spurning vi alta høyla. Altså alta høyla fra byrjan til enda, hva er þetta fyrir nekka? Ja, det är den skövja plattan. Den skövja plattan som kör i samma spåren. Vi skulle lösa det. Vi skulle lösa det. Att det särskilt inte att han har värliga värupplevnader, ändrafötter apostlarna i Jerusalem och det är 120 tryggvande här. Att han har blivit fyllt vid hållet andan ta hugga av dessa ishi här vid 1000 finchi och 20 år och lostu och buntu och blacka av andar ut och allt hurlum hej och flendu bort och tvattla av det gör det ishi noj tejvör alltså blivin hojl tejvör blivin hojl sjolvö. Og
og hadde finnst ikke heilig andan, og hadde ikke øynt han øynast av djevel. De var så klar at de fører bare ut, altså, ut. Og da jeg forfylltjen kom i Jerusalem, så fører de bare vujar ut. Fullkomlig klar til å fører ut, altså. Vi gleder bådskapene. Vi gleder bådskapene. Ja. Og altså, man så vi, Paulus, han kom, han stod knappt en ivfyr i til Anton. Her var en jenta som hei en menan her anta. Og hon æsne lei. Hon tvost. Gav sig ut fyrir at stola hon. Hon segi at hesen menn boa tykkun. Sandlaugan. Sandlaugus vegin. Hesen menn boa tykkun. Vegin. Eller hos hun segi. Og Paulus han takte jo 2-3 dagar, men så fikk han det åpenbære av andan. Han kjente det, og i andan hun, at hun hei en illan anda. At han anden som hun hei, og som öll her visste at hun hei, hun finnst vi menan, og lenga 2 åren til. Og her vildi hun krekva seg at han fyrir til, til som hun hei, til hver øysne, er du rattet, det vil det vi kjenne til. Hun vil det til at alt skulle bare renne sammen og være gøy til ikke. Men det kunne Paulus ikke. Han vende seg rundt, og han taler strengelig til andan. Jeg sier til her, Jesu navn kom ut ur henne. Og han kom ut, og i stunden er altså. Han stod ikke og juka i 20 minutter som tidligere. Nå er han sier, 8 år, ansetning, og så er han ferdig. Og så var han vekk. Akkurat som Jesus kjørte. Han rektar ut vid åretsunnen. 8 år. Fær ut. Ja. Halleluja. Men fyrir jeg hava hatta så måste du vere av sandøkanen. För jag var slukt herradöme som har Jesus verulig och av sånnen byggvåter. Du, det skulle alltså komma människor framför Jesus och att jag öjna dig och säga Herre, här var vi inte profetera och i tunne namn rik och delar andra i tunne namn görs många underfulla verk i tunne namn och då ska du våta ta emot jag har vi aldrig känt ikon. Så säger han, färre borst du fram är tid som gera misger det var egentligen det hade inte livet rättvist det hade varit missbrötare av Guds bovun det hade livet i synd akkurat som Jezabel och i tuja tuiru. Og i oppenberingsen i kapittel 2, hun hei vittløyt Jesu tænare til at brevde alt Guds på, og i møgnjøytene, det gjør han ikke, vi ikke undrer oss her, at akkurat som dyr som pinsaner i fargen, og allastane, om alla verene i det, vera løyter ut til, at det er en lign av Joseph Prince, og Agi Alekjell, og hva var det? At det er en lign, alt som er der. Det sier du bare bare fram. De som stande i hans læren her, de er frafallet, kan ikke ha vi til å gjøre. Du må bare vente om. Ja. Joseph Prince. Han er myrskursins prinsur. Ja. Han taler fra myrskursins første. Det er hva han gjør. Han lærer Jesu folk til at det gjør han ikke. Synd er ikke synd langer. Det er bare nei. Og jeg er bare mer nei. Nei. Du først nei, ja. Men synd er synd. Og henne skal du vende omfra. Og tar du finnes nei, så først du nei til at lette være ved synd og øsne. Og menn mislukkast til Jesu først og atur og byr Jesu mørnaði, så først og mørnaði. Men tu leggur syndina av. Það gerst du. Ja.
Halleluja. Det er det. Nei, at tryggvande menneske ikke demonisera. Det ikke. Det ikke inntidje av etter nantum. Det kan det ikke være. At det som jeg begynner ved å si, at det en satanisk lign som kan bare samanberast vi lignene som Satan spør ut i færre land nu, tjøkken sinne fjellmiller, at homoseksualitet skal øydes for å være normalt og gautatseligt og bare en alternativ livsstøler, lykka sånt som nekka anna. Nei. Gud kallar det anstygt, Gud sier til at det som gjerast lukter verd til deia, og han er vurs til og i søvne at han dreper heila bøyer som gjeva seg ivi til slukt. Og ta Jesus kjemmer attur, ta skal heimene vera bliven som han vær, er en syndaflauna, og som menneskene væru her i Sodom og Gomorra. Ja. Og heimene kjemmer omgang til å være tundur attur i vattnet, men han kommer av tundur vi eldi. Så tíma heldur takk og venda tekun nú. Og venda tekun til Jesus. Og byggja hann fyrirgeving. Og byggja hann frelsa tekun. Til hann gjer det. Hann gjer det. Halleluja. Hann hefur betalt. Hann hefur brotið Satans vald. Vi som er verste av Golgata. Men du måste fære ut her. Til her du måste fære. Og det kan være strøy. Og det kan være strøy som tender på øyn. Og øyn at du. Men søker du han. Løyda du til hansere. Og bygger du til hansere. Så finner du han. Du finner han. Jesus sier til Matteus 6. I bentju på alt. Det skal være lett oppfyrt ikon. Løyda du skulle finne. Vi og til skulle få. Halleluja. Ja. Ja. Halleluja. Så det er bare å søke Jesus. Halleluja. Har jeg bygget for dem som har lyst til dette sånn her? Jeg bygger om at jeg må innsøke dette her. Hent den sannløkene at du har avvåpnet. Myrkursens valg. Du har avvåpnet herredømmen i måten her. Ute av Golgata. Og det var det som var akkurat noe med det. Det var det som var akkurat med det. Og sånn sintene til vi har strikene ut. Skuldabrevet som vi har skrivet vi fyrirskipene. Altså gamle testamenten fyrirskipene til alt utstrikket. Halleluja. Vi tog noen blaue. Båje er ikke utstrikket. Men akkurat misbrott er båen til utstrikket. Halleluja. Takk Jesus. Og vi om at at de tryggvande må komme suttje til her, de vittløyde tryggvande må komme suttje til her, at de flest menneska til frukt, til ikke bonde, til frukt, og det bonde er så det frafallet, så det langt snava, skøykla, til langt ferdig ut i nekka som de kjører være ui, og ta livet egentlig ui kjøtten, og til andalige som de spiller til bare en komedia. Det ber ikke til at være bonden av Satan som er Guds barn. Det ber ikke til. Nei, det ber ikke til. Så er det ikke veldig til Golgata. Kom så ut av Golgata. Halleluja. Halleluja. Nei, altså, min vittnesbord er han at mitt hjerte, mitt ande, mun sval, altså mun frelsa hon avgrøyt av Golgata og egentlig kvøylig her altså til mun lika som ja nu veit ikke hva det skal kallast til akkar som til Tungamíja, altså til nekka som Úslandingar sér, Tungamíja, til barlastin, til sentrum, altså, til her som, til som allt melur om, altså, til akkar som,
vad ska man säga? Visst du satt fyr där en vägg, han är tjauraur. Till här till som är tjauraur. Är tjauraur till Jesu Kristi kross. Du. Och jag har ju band. Jag släpper ett av gräs under dem här, men alltså, gänti jag syntur, ja, så är det där vi är, alltså, runt om krossen, alltså. Och jag färger inte från honom. Det är alltså gris där jag kommer här, till Golgata krossor, Jesu Kristi krossor. Jag vet inte mer om tjena. Och jag ska säga där till att här är det inte ett land, alltså. Jag vet inte vad jag snackar om, alltså. Jag vet inte vad jag snackar om. Jag stannar på och spyrer inte. Folk kommer och spyrer inte. Här är det inte ett land, jag sitter här, alltså. Nej, jag tar er ut i myskronen. Och jag är inte i myskronen. Och det får man släcka ut här, alltså. Och er tid här så må det helt och vända dig om och komma över att du vill jag tid. Helt ärligt, över att oss. Och kärlek har sagt, alltså. Självande kärlek har sagt. Och Jörskvalde så här är... Eller Jörskvalde, ja. Och Jörskvalde, ja. Och Jörskvalde, från Nottra tog fram till klockan. Nu tjo tjo så Jacky bytte ut här när jag öjde. Så kom jag hem. Och tar jag sätter mig ner så säger Heilig Anden. Ska du inte vidja för hans? Ska du inte vidja för hans? Alltså han säger det bara öjna för. Ska du inte vidja för hans? Jag säger nej, inte kväll. Det är sånt. Orsi, du vet det. Alltså det är en som heter Frans Petersen. Han är... Vi vill att sjukor till han som 80 eller till som bo här Arne kom här bekva. Eller loja, ja, till loja här oss, ja. Han var nog ju försvar. Nej, till nu har ju i morgon får onkel ringt så ringer jag åter till se att nu Frans färden. Han får klockan 2 i natt. Ja. Så här först antik får vi ha det antik, säger vi med Skaltsvitsa Frans. Ja. Nej, jag har ju det antik snacka. Alltså, kosse, så måste det till blå i rött. Alltså, jag har ju det in i mer. Psykologer vill så sagt man var schizofren, man personligheten var färdig två och det var en personlighet som stackar i hinnan och i hon bokt vatt. I höjde höjla i andan snackar vi med. Han fortäller mig ting som inte varit ofta. Ja. Han tossar. Om man fransk får fri i union och väl över affären Heim, han hävdar bättre nu. Han var sjuk och när går 20 år, Parkinsons och allt möjligt. Sånt är lite andra syns då, tjej 8 år. Ja, säkert Parkinsons säger han säkert under 15 år, vet inte. Nu är affären Heim. Men jag har ju inga samvetskap, jag har varit och vidtjänst ofta. Nog så ofta, ja, så. Annars för månaden eller så, annars för månaden. Eller akkur så har det, jag vet inte. Jag var till alltså. Men Heilig Anden säger vi, men ska vi inte frans? Jag har ju alla mera färg i flera dagar. Han har inte sagt vi, men han säger det just kväll. Ska vi inte frans? Jag säger, nej, det behövs inte. Färg har färg är det. Men nu är han färg. Och som sagt, det är ondgjorde väl. Och det enaste jag vill säga till det här att, ja men det är så han kött efter. Det är så inte han så kött. Vi har ett risavaxe bor. Så sitter jag omkring 200 meter väck. Och här sitter Frans. Så vi inte bär till han. Så hålls ju på han om han är 100 år. Jag vet inte vad andra hålls ju på, vet du. Jesus, Paulus, Silas, David, Moses. Och William Tyndale och John Wycliffe. Ja, vi kommer att sitta på samma bord, alltså.
pass me the gravy. Ja. Og så er. Jo. Frans Fernheim, halleluja. Han er det godt. Amen. Nei, så at ikke til å si, men altså, jeg har unga trygg og psykologer iver høver til jeg har lykka luttla meting av tøymen som jeg har av pedagogen og sociologen. Alla så goggen er her. Det kan du gogga som du vilja. Og at det er fullkomligt vittløse. Alt som at det er. Det byggjist av Freud og hvert var. Det byggjist av godløse. Det hikker etter tøymen som stående alt det her. Tøyr solen er ui at her. Sjolt tøyr som byrja av det, tøyr som er hava trusta fram etter til alt sem alt godløsingar. Fullkomligt godløser. Lostar allan veginn frá endi annan. Jeg vil ikke vite det å gjøre. Og først skulle de dø i en fælles psykolog, nekkant du. Jeg vil ikke alle dø du. Iverhøver. Jeg vil ikke bruke for du. Og du at tøyre. Nei, jeg sier det da. Halt det lengt vekk fra slukken fyren som at det er. Psykologen, sånn ekka. Halt det så lengt vekk fra dem. Ska se det här att har komma där i Holtvitte så fart det bara värre. Inte det jag angår det väl psykolog Löven och alla man angår det som säger där. Det är jag angår till sådana kan. Tog jag tar skuld nog för det stämpla en som ett landa. Och tar finna på diagnosen här. Tar finna på att du vart. Det som fyrir bara är att vara sånt aktiv i ett land. Det är ojder ut det, HDHD och kvart på honom var det. OCD och kvart på honom var det. Och tvatt, och så ska du ha medicin och ditt nu. Så börjar det och du blir bara värd, du blir sjuka. Du var bara värd av dig. Humpuk och tvatt. Hade mössnir att det. Det är som säger det. Hon på gott vatt, det är inte annan. Jag har inte alla dagar sån, iver över. Ja. Det är det. Nej, man färger till Jesus, vi tänker nog. Man färger till Golgata. Man snackar vid Jesus om tingene. Och är det något annat så färger man till en gavan vin och pratar. Pratar några timmar. Han som du snakkar vi, han må kjenne det. Han må vite hva du fyrir en personer. Og det er øyla godt å prata vi omkran som hever forståelse. Og som du vorst er gaur vitt. En gaur vinn som kjenner det. Teka noen sin psykologer djeva der. Tar bæri ut etter en pengun, ikke anna. Legg det her og prata, det kostar 500 kroner tøyman. Altså, det er slukt håndbok og tvall. Og man vet om det at folk som er li og en er sofa og blabra fyrir øynun psykologi. Så for det er røra lengt etter ui og så er så knapplig å få det så illt og vart og det er angan til li og så er det færne reivina du vart, det er færne heisin, det er færne heisin, det er færne heisin, det og så gonger en tog så måtte atter til så ganger det bare gråta så måtte atter til og en annan psykolog er få tøyr enda når sveiser jeg sammen atter som blir alt blei pilka sunder tja det syste psykologen som det var tja ja når så hatt jeg bønns jo alle da hatt jeg vil ikke sutja og hatt jeg fyrir ongan det til fyrir skuldi døy Fær tu og snakka vi alla bøndnar i fyrjun. Og öll som øya krujat i fyrjun. Om du er hund til a seg, eller hvert er så øya. Spyr deg om eitt øynast og eitt av dem og hefur haft nekka homoseksuelt dyr. Nekran tui. Vi skal garantera þær.
at ongen hefur nekrand haft oitt eitt oinast oitt homoseksuelt og nekrand hui ongan hui ikkje oina kjettu, ikkje oina písu illa neka som helst ikkje oina vegr, ikkje oina tarf ikkje oina hund illa neka som helst jeg skal garantera þetta ja snakkje så bæra tid om til að vi dyr komin frá dyrunum og vi dyr familj vi appir og at homoseksualitetur en alternativ luftstøyler til det var skræp og imellom øyrene til det var altså skræp og imellom øyrene til det blev en kubbøyt føringren det blev en kokkbøytur i høttunum det skal jeg bare fortelle deg du blev en kokkbøytur i høttunum du var så knokkforvirra av det var sin kjennarskassan X-faktor og jeg snar harska linn og solja kringvarpunum det var kost kokko ut ut høtt det kom en kokko ur systemet tjadar gale god du har ikke skapt ått dyr homoseksuelt så har han heller ikke skapt ått menneska homoseksuelt menneskene gjerra seg selv til at her og god kallar at øyne anstygt han ått i høymen av en syndaflevna vekna akkurat hatta og han ætti sotum og gomorru og það sem han ser attur her det akkurat hatta og nú ætlaði þetta leistgefa það sama ég má afvera dykkun Gud kemur að ef oja dykkun Gud í himlunum kemur að ef oja dykkun hann kemur að spera dykkun Det är inte Guds folk hvis du var signat här. Det är inte Guds folk hvis du gevar dig ut i att här. Att det är svojnar oj. Att det är anstigt. Att det är anstigt. Anstigtligt avlevna. Vad det är. Det är vad det är. God kallar det anstigt. Anstigt. Läs först med oss bög nujan. Att det var det som var i Sodom och Gomorra. Ja. Hade det som jag känner ögne kvar jag tog i syndamat jag blev fullt så kommer hatta till sköntar. Så ska hatta normaliseras och lycka som trustas fram till akkurat vad det har varit gjort i det. Det har varit trust en tag nere av badnagärarna. Jeg var sikker at ikke, jeg bygger ikke engang fyrir jeg sånn. Jeg avværer det kun at nå færer det i strykene, og tar det færre i strykene, da det oppgivende av gode, da det et satans pakk. Et satans pakk. Et satans pakk, hva det der da. Jeg sier det kun på Guds år, Romar brev i 8. Jag tar ditt lejstgeva hatta och valsigna hatta och halta vid hässon och geva dig nu till hatta tar ditt uppgivna gode till fädel helvetes. Till fädel helvetes. Jeg vil bare avvære deg kun. Og ta ditt erfærd i denne striken her. Ta bi jeg ikke gang fyrir deg kun. Jeg hatt det, så løs når jeg altså. Skal satan bare øye deg kun. Ta ditt oppgivende gode. Ta for jeg ikke tryggla gode med at jeg har nøye deg kun. I vil øvrig ikke. God hefur anstygt fyrir hæsson og þetta hefði ég æsni, ég hefði anstygt fyrir hæsson Þetta djævlaskapur Þetta fænanskapur Som til sjálf byggja til kæra virus innu til kæra hött og til blöfa til fóa til kum kókin í hötte Drakkur akkur að þetta gera Kók inn í hötte Onkel kanska säger
Trev du vorst nek med bøyblen, ja, så du vorst. Trev du vorst, trev du dog, du dog vel, trev du vorst vel. Og trev du lesen, altså, hev du bare lise, du vorst, ja. Til tævel er sia. Til tævel er sia, vorst nu fært, altså. Jeg skal si at det er at du kan godt lese og lese og lese. Det er nytt at det er ikke hvis du ikke trorst. Hvis du ikke trorst Bibelen og trorst gode, så nytt at det er kvart i åttelandet at lese nærk for Bibelen. Jeg skal si det til at i sørste vik til å være det i nasørste vik og så følte jeg til at når jeg gjør det en tvei innslø og det var holdt, det var ordentlig delat, det var akkurat som det var ungen kraft ut i, ja. Og jeg merste det tar jeg lustig etter at han har, det her, det er ungeverst. Og jeg var så stittler og be, og god sier vi, men du måste vente om. Du måste vänta om, alltså fra vantrygg. Och alltså vantrygg över det här som han gav mig, alltså att det inte var gott nog, och vantrygg över året. Och det var också det att man stålade för nekva på sitt egna, sina egna tankar. Og helt ikke være så farlig om det ikke være så vel underbygd i årene, om du vet det. Men det må det jo være. Det er, altså, all kraften er i Guds året. Hevet du ikke året at han fyrer, er det bare tøyne meninger, så er det ikke. Og vet du hva, altså, det er så snart kom hele anden til munn og konfronterer henne. Og jeg får så nyre knæ, og jeg gjør det til for gode. Jeg ber han fyrtje av meg at jeg ikke har stålet noe på han, ikke har lite nødvendig av at hans år er nok, og at det er. Og bare en bøn brøtt i alt, tror jeg at han bønnen stålte mot hjertet. Den omvendingen her, av knæfyr i Guds asjøen, ratta i upp och på in på motive och hjärtans inställningen. Ja. Alltså det som gjorde det att Josva och Caleb slog på att intäcka landet, det var att de hade en annan anda än hinne tutsjo. De var inte klokare. De var inte bättre belysner. De hade en annan anda. Og der hadde du en truer anda. Hinner som ikke gikk inn, de kunne ikke gange inn for vantruer, sier men de som gikk inn, ikke til at de var så sterk, men til at de truer gode. De truer til som god de sagt. Og de, og altså som Josva sier, lett dere fære inn, herren er vi giv okken landet. Herren er vi okken, hver kan standa med okken, så vi er. Til innstillningen. Det er ikke til at nå er du så fin på savor, nå du lyser så vel, og lyser bøker, og blir så klauker, og det er alt holdt. Det er nytt av det ikke. Det er bare holdt. Eller til at du har lært retorikk. Retorikk. Og en flottur oratorer, du vet. Ginja skole i Ånglandet. Lært at tale, lært at skrive taler, og finnes der en avvisan tøvna inn i malet. Hva skal det være verst? Det er ikke verst. Nei. Du skal tryggva gode, og tale så som god taler i sunnen året. Så kommer hele anden i det, og det er mest i all. Og at han kan komme i vår øyne kvann, her er ikke bedre enn noen annen. Du skal bare ha trygg. Fader trygg, va? Fader nu trygg, va? Det er alltid. Fader trygg.
Du skal bare føre ned i knæ og si, Herre, jeg velger at jeg var trygg og at du dør. Og så røyste du opp at du, og så hever du det. Det kan ta 2 minutter. Det er alt du gjerst å gjøre.